Er det stressende å jobbe på Birkebeiner Hytte? Det er veldig travelt akkurat nå, spesielt i rittuka da, for da skal alt gjøres klart så til alle deltakerne kommer på torsdag. Så det er mye å henge fingre i siste uka. Ja, det er det. Hva slags type oppgaver har du? Jeg har ansvar i sekretariatet, så vi driver å se bak oss her, så driver vi og rigger det da. Og ja, ferdigstiller det så det er klart. Og så koordinerer jeg litt sånn i hallen her, hva som skal skje i hallen. Det kommer en trubadur som skal spille litt og lage litt stemning. Og så er det et sykkelshow som er verdt å få med seg. Og så blir det masse god mat inne i hallen her, som både deltakere og andre kan komme og kjøpe. Hvordan kommer starten til å bli nå som du bygger om nede i sentrum? Jeg tror det kommer til å gå veldig fint. Selv om det er byggevirksomhet i sentrum, så kan deltakerne fortsatt gå på en måte på fortauet langs gata bortover. Og så går starten som normalt og nordover mot Lappland og opp, sånn som den pleier. Hvor mange er det som jobber med Birkebeiner Hytte i år? Vi er 23 ansatte. Og så har vi jo med oss mange flinke frivillige, sentrale frivillige, som har ansvar, som tar seg fri fra jobben hele uka. Men totalt av frivillige så har vi på Rena Lillehammer 3000. Så det er mange. Hvor mange er det som skal delta i årets Birkebeiner Ritt? På selve rittet er det 16.500. Og på fredagsbirken, som går fredag, da, der har vi nesten 4000. Og ultrabirken, som går fredag, er nå fulltegnet med 600. Og så har vi barne- og ungdomsarrangementene våre. Og barnebirken på Rena går jo på fredag klokka 6, så da oppfordrer vi alle små til å komme og sykle den. Og så har vi barne- og ungdomsarrangement på Lillehammer på søndag. Så totalt på ungdomsbirken tror vi er ca. 1000, og vi regner vel med en, ja, 600-800 på barnebirken også. Har du vært med å sykle rittet før? Nei, jeg har aldri syklet rittet. Vil du være med en gang? Ja, altså vi er så heldige, så vi har noe som heter internbirken da. Det er vi ansatte som skal kjøre turen over til Lillehammer i september en gang. Så det gleder jeg meg til. Ellers jeg har syklet trasé noen ganger, så jeg vet hvordan den er. Er det noe av deltakerne må være litt obs på når de kommer til Rena? Hva de må være obs på? De må følge trafikkinstruksene. Parkere der som de blir anvist. Det er veldig viktig at de hører på trafikkvakten og ikke parkerer på fortau og inn i private hager og så videre. Ellers er det å ta seg en tur inn i Birkenhallen og oppleve Birkenstemningen. Og sørge for å pakke sekken sin riktig, lese rittregler, lese hvordan du kan forberede deg til en best mulig tur over fjellet. Er det noe nytt i år? Noe nytt i år. Så vi har satsa litt ekstra nytt på det med Birkenhallen. At det kommer en trubadur og skal spille her fra klokka 4 til klokka 9 på fredag. Og så som jeg sa i sted, så er det sykkelshow, og så kommer det noen erfarne ryttere som skal gi oss Birkentips. Og matservering, både grilling ute og matservering inne, og er nytt for året. Det var det ikke i fjor. Løype er noe nytt. Vi har jo fått ny fin bru i Djupose da. Den har blitt kjempefin, og der, nå håper jeg det blir sol. Hvis det blir regn, så skal det legges på en sånn netting over den brua. Og så har de justert litt i ballettbakken, ned mot mål. For der kom det et veldig regnskyld i sommer, som tok med veldig mye masse. Så det er hele tiden noen sånn justeringer langs løypa. Men ellers så tror jeg ikke det er så mange nye ting, nei. Har dere kontroll på alt? Det er litt vanskelig å si at vi har det, men det er mange som har jobbet her i mange år, av frivillige ansatte som har erfaring, så vet vi ofte hva vi går til, men klart det dukker alltid opp noe, for det er ikke, ingen ritt er like. Så, men per i dag da, så føler jeg at vi har noenlunde kontroll.